God morgen alle sammen. Det er morsomt at det er såpass mange som er til stede her såpass tidlig på en fredag. Det er jo egentlig, tenkte jeg, det å få en hel time til å snakke om kunsten og si det på 140 tegn. Høres jo ganske veit ut. Kanskje litt paradoksalt. Men begrepet kunst er ikke valgt tilfeldig her. For det er ikke så lett. Det er ikke så mange av oss som er innmari flinke på det. Og kan jo, her har jeg da gått til et sitat som har vært tillagt Mark Twain, Cicero, T.S. Eliot. Men antageligvis er dette oppbindelsen til kunsten å skrive kort, at det faktisk ikke er så lett å få til. Je ne fais cette lettre si plus longue que parce que je n'ai eu le loisir de faire la fait plus courte. Dette er da tilbake igjen fra midten av 1600-tallet. Litt fritt oversatt til norsk, så er det jeg skrev dette brevet lenger, bare fordi jeg ikke hadde tid eller fritid til å skrive det kortere. Og så skal jeg komme med en liten hemmelighet, en liten innrømmelse her helt i starten. Jeg har i mitt forrige yrkesliv så jobbet jeg som journalist i et magasin som het Økonomisk Rapport. En av de tingene jeg virkelig elsket var å skrive kjempelangt, eller si så langt som historien fortjente. Jeg likte å drive mye research, jeg likte å ta mange telefoner, jeg leverte artiklene akkurat så langt, typisk mange sider. Og så hentet det av og til at det var en desk som hadde satt av mindre plass til artiklen enn det jeg hadde skrevet den for. Og jeg fikk da et tilbud om å da gjøre det litt kortere. Det var alltid like smertefullt. Det er litt sånn paradoksalt også at jeg da har funnet ut at 140 tegn egentlig er noe jeg trives veldig godt med. Og 140 tegn kan jo faktisk få deg til å si ganske mye. Dette er en Twitter-melding i dag fra Helge Torvund, som er verdt å følge. Blomebladet fell, til og med djevelen feller ei tåre. Her er hva jeg har tenkt til å servere. Dere har hatt forhåpentligvis en smakfull fersk frokost, en inspirasjonsagenda, en meny. Starte med en oppvarmingsøvelse. Jeg jobber, som Kristin sa, jeg jobber som fagsjef for forskningskommunikasjon her ved Handelshøyskolen BI. Og fagsjef for forskningskommunikasjon handler om å utfordre, motivere og dyktiggjøre våre forskere til å fortelle hva de kan til andre enn sine kolleger. Så selv om hovedtemaet her er kunsten å si det på 140 tegn, skal jeg også si kort litt om hva forskningskommunikasjon er. Jeg skal da også gi et praktisk eksempel på hvordan du kan gå fra forskning til Twitter. Og hvorfor er det et poeng å trene på å si ting på 140 tegn? Hva er det som gjør at så mange av dere har valgt å bruke tiden her en tidlig fredag morgen for å høre om dette temaet? Hva får deg til å klikke? Er også en overskrift på noe jeg har tenkt til å si litt om. 7 grunner til at jeg liker Twitter forteller litt om hvorfor det kan være verdt å bruke tid på 140 tegn. Tid på å være i sosiale medier. Og kanskje får jeg tid til et lite bonusbord på slutten også. Oppvarmingsøvelsen er det dere som skal bidra til. Gjennomføre en liten undersøkelse her, hvor jeg bruker en klassisk, tradisjonell målemetode, håndsopprekning. Første spørsmålet er, hvor mange av dere, og da rekker dere hånden dere som har en egen profil på Twitter? Det var mange, nesten klart overveiende flertall. Hold hånden oppe, dere som hadde hånden oppe, for der kommer noen tilleggsspørsmål. Hvor mange har da lagt ut et bilde av seg selv på Twitter-profilen sin? Behold hånden oppe. Da var det et par hender. Hold den oppe, de som har et bilde på profilen sin. For de som da tok ned hånden her, de fremstår da for omverdenen med et egg. Litt ulik farvekolør. Så det er kanskje en idé å gjøre noe med. Hvor mange av dere har en profil, en beskrivelse av seg selv på Twitter-profilen? Ta ned hånden de som ikke har det. Hvor mange har i løpet av den siste uken lagt ut en Twitter-melding? Ja, fortsatt ganske mange igjen. Hvor mange har enten i går eller i dag lagt ut en Twitter-melding?
Ja, det var fortsatt en del som var til stede. Men det ikke verst. Så dette også slik at de som ikke da har en Twitter-profil skal ikke bli fryktelig bekymret over dette. Det slik at, og du trenger ikke engang å vise det sånn. Det var ikke meningen det. Dette kommer ikke til å bli veldig teknisk. Det kommer ikke til å bli alt for de som allerede har profil vil slippe å høre ting de da kanskje vet. Her i går, og det jo typisk noe du kan bruke Twitter til, så la jeg ut en liten melding mens jeg forberedte dette innlegget. I morgen skal jeg snakke om kunsten å si det på 140 tegn. Og her da, for de som ikke har vært borte i det, så ligger det da en lenke til da den kalenderoppslaget nettsiden, på BEIs nettsider om, som beskriver dette seminaret for Stinn Brakke. Og så er jeg byr litt på meg selv, kanskje grugleder meg, og det gjør jeg når jeg da vet at det er fulltegnet. Og her har jeg da lagt inn kommunikasjon som et emneord med da dette kryptiske hashtaggen, som gjør at folk som ikke følger meg på Twitter vil likevel kunne finne denne beskjeden. Og da kom en del respons på denne, en del sendte denne meldingen videre til sine nettverk, og så fikk jeg ganske raskt et svar fra en forsker som heter Hans-Mathias Sjømø. De fleste bruker jo mesteparten av tegnene til en link til et langt innlegg. Da er vel hele vitsen med Twitter borte. Det jo en interessant refleksjon. Noen ser på det at 140 tegn kun skal da brukes til kanskje å formidle dikt, eller vise hvor god du er til 140 tegn i seg selv. Jeg valgte da å svare, det gjør jeg på folk som da kommenterer, jeg litt opptatt av det. Så mitt svar da var, for det første, de fleste bruker mesteparten av tegnet til en lenke, er jo ikke helt korrekt. Jeg tok da, for å sjekke dette, så fant jeg ut at lenken ved å bruke da et verktøy for å forkorte lenken, tar 10% av de 140 tegnene. Det er klart det er jo en del. Men resten kan du jo bruke til å få folk til å klikke. Og et av hovedbudskapene i dag er det jeg har da svart i denne, mitt svar her. Skriver kort for å få folk til å lese langt. Om det er Twitter-magi eller ikke, jeg tror det handler mer om kanskje kunsten å skrive slik at du får lyst til å lese mer om et tema. Så skulle jeg da snakke litt kort om forskningskommunikasjon. Og for meg så ser verden veldig forenklet ut slik. Den består av to universer. Og det trenger ikke nødvendigvis å handle om vitenskap, forskning her. Det kan være kunnskapen om en omstillingsplan. Det kan være kunnskap i en offentlig virksomhet. Det er i hvert fall slik at på en eller annen måte så representerer dette et univers med ekspertkunnskap. Og så har du de du ønsker å snakke med eller kommunisere med. Folk, mennesker. Som ikke nødvendigvis har den samme referanserammen som deg selv har. De har en del interesser, en del ting de er opptatt av. Og da er jo håpet at det finnes et overlapp mellom disse to universene. At det finnes et område her hvor du kan klare å komme på bølgelengde med de du ønsker å kommunisere med. Så det er jo da jobben, da handler jo det om å se om du klarer å bygge bro mellom da forskning, fagkunnskap, eller da et ledelsesbudskap. Og da har jeg tenkt til å avsløre da X-faktoren i forskningskommunikasjon, eller kunnskapskommunikasjon. Det handler om å gjøre forskningen tilgjengelig, i betydningen forståelig. Men det er ikke tilstrekkelig for å nå frem med et budskap. I tillegg må den presenteres slik at den oppleves som relevant for deg som leser eller ser. Og som om ikke det var nok, så må det oppleves for å virkelig lykkes, for å få folk til å gå inn og vurdere det du sier, budskapet ditt, så må du få det til å oppleves som personlig interessant for den du snakker med. Og hvem er det da som bestemmer om du har lykkes med din kommunikasjon? Det er publikum. Det er de som bestemmer om du har lykkes. Det hjelper ikke at du er selv kjempefornøyd med det budskapet du har utformet, hvis det ikke får en form for respons, resonans, hos den du ønsker å kommunisere med. Så lovet jeg dere et lite eksempel på hvordan man da kan gå fra forskning.
til Twitter, forskning til da en verden hvor du da skal uttrykke deg på maksimalt 140 tegn. Og det kan jo virke som en ekstrem øvelse. Hvordan er det mulig på noen som helst måte å si noe fornuftig eller meningsfullt om forskning innenfor et format på 140 tegn? En typisk vitenskapelig artikkel har et omfang, det er ikke så kjempelangt, men mellom 3000 og 8000 ord. Så ganger antall ord med en faktor på 6-6,5, så får du da antall tegn. Så det er vesentlig mer enn de 140 tegnene du har til disposisjon. Hvis det er snakk om et litt større arbeid, en doktorgradsavhandling, så kan den fort være et sted mellom 100 og 400 sider. Og en fagbok, antologi, monografi, 80 000 ord. Her har jeg da plukket frem et ganske tilfeldig valgt eksempel på en vitenskapelig artikkel. Kanskje ikke helt tilfeldig. Men det er i hvert fall slik at dette er sånn ser en vitenskapelig artikkel ut, omtrent i alle fagområder. De er dønn like, enten det er innenfor naturfag, medisin eller hva det måtte være. De har en fryktelig lang titel. De har en beskrivelse som nødvendigvis ikke gjør deg veldig mye klokere. Riktig nok ganske fornøyd med starten på denne titlen her. What makes you click? Hva får deg til å klikke? Når vi jobber med forskningskommunikasjon, så vil vi typisk utfordre fagpersonene til å da, det første for så vidt sier, gratulerer, som har lykkes med å komme på trykk i konkurranse med forskere fra hele verden om å komme på trykk i internasjonale vitenskapelige tidsskrifter. Det er en beinhard konkurranse. Så vil jeg typisk følge opp med dette er vel verdt å fortelle verden. Ikke bare at du har lykkes med å publisere denne artikkelen, men fortell om hva du har funnet ut. Så da vil jeg typisk utfordre forskeren til å fortelle hva er det egentlig du har funnet ut. Og hvordan har du funnet ut? Og kanskje der du utfordrer folk til å få litt utenfor komfortsonen sin, er hvilke praktiske implikasjoner kan dette tenkes å ha, eller enda mer konkret, hva kan dette brukes til? Og dette er til også da en idé, grunnidé for denne seminarserien som vi da kjører siste fredag hver måned her på BI, lederens verktøykasse. Vi ønsker å få forskeren ikke bare til å presentere resultatene av sin forskning, vi ønsker å få det til å gå lenger, til å aktivt jobbe med å overføre den kunnskapen til næringslivet, til offentlige virksomheter, til praktikere, sånn at de kan ta i bruk den kunnskapen som er funnet frem, og som samfunnet investerer store summer i. Og da har resultatet av dette blitt da en formidlingsartikkel som er innenfor 140 tegn hvis vi starter med overskriften og ingressen her. Hva får deg til å klikke? Hvilke overskrifter får deg til å klikke når du surfer på internett? Den ble da først trykket i en papiravis, som jo i seg selv ikke er tilstrekkelig for å få den ut på Twitter. Sånn at vi da har også lagt den ut digitalt på da vårt digitale fagmagasin for forskningsnyheter, BI Business Review. Og en typisk lenke til en artikkel på nettsider er fryktelig lang, sånn at det er nesten ikke noe igjen av de 140 tegnene. Så det da en del av dere sikkert allerede bruker, er jo da verktøy for å lage kortere lenker. Et eksempel er et verktøy som heter bit.ly.com, som er en nettadresse til. Så det gjør at den lange lenken som var der i utgangspunktet blir ganske kort, sånn innenfor 10% av de 140 tegnene. Det fine med disse verktøyene er at det også gir deg muligheten til å skaffe deg statistikk, en oversikt over akkurat hvor mange det er som bruker denne lenken til å klikke seg inn for å lese mer om artiklen din. Og det er jo nyttig når du da skal lære å utvikle kunsten og si det på 140 tegn. I hvilken grad lykkes du med det, er jo, som vi da allerede har slått fast, det er publikum som da bestemmer det. Og da kan en Twitter-melding se slik ut. Hva får deg til å klikke? Trengte ikke å gjøre så mye, men av og til så gjør vi en del varianter. Trenger ikke nødvendigvis å bruke overskriften på en artikkel for å vekke den interessen. Men her er jo helt klart en av grunnene til at jeg da
er på Twitter, er jo at jeg ønsker å få flere til å lese artiklen om forskning. Så tror jeg kanskje jeg kan gjøre det nå. Jeg kan tillate meg å dele enda en liten hemmelighet med dere. Men sånn bare mellom oss da, selvfølgelig. Inntil for 5 år siden så hadde jeg bestemt meg for at jeg aldri noensinne skulle vise ansikt på fjesboka Facebook. Twitter hadde jeg hørt om, men det var jo ikke i nærheten av og jeg som da likte å uttrykke meg med akkurat så mange ord som jeg ønsket å uttrykke meg på, var ikke i nærheten av å tenke på det. Dette var påsken omtrent for 5 år, så leste jeg en artikkel om at det var den gangen 1,5 millioner nordmenn som hadde etablert sin profil på Facebook. Når du jobber med kommunikasjon, jobber med forskningskommunikasjon, ønsker å nå ut til folk, så tenkte jeg at ok, her er det et eller annet som jeg ikke engang vet hva er, hvor det befinner seg 1,5 millioner nordmenn. Jeg vet ikke engang hva det er. Så tenkte at det kan jo være greit av og til å ha et pragmatisk forhold til prinsipper, så da opprettet jeg først en profil på Facebook, startet litt brutalt med da 0 venner. Men jeg tror nok det gjelder de fleste som starter profilen, det gikk over ganske fort. Og så tok jeg samtidig opprettet en Twitter-profil for å finne ut hva dette var. Skjønte jo heller ikke så innmari mye av det i starten. Gjorde som kanskje en del andre litt famlende forsøkte å rope ut der og se om hva som skjedde. Og det skjedde jo ikke så veldig mye. Men det er i hvert fall slik at gjennom da å finne ut hva det er, og da tenker jeg at litt av ideen kanskje for dere også, at det er slik at en ting er Twitter, men dette samspillet med andre typer sosiale medier også, så er det slik at der bruker folk faktisk ikke så rent lite tid. Hvis du ønsker å nå frem til et budskap, så er det litt faktisk et poeng å være der folk er. Og hvorfor så? Kanskje gitt noen ledetråder, trene på å si ting på 140 tegn. Dette er et bittelite utdrag av ting som kanskje møter deg, litt avhengig av hva du klikker på når du går inn på PC-en din. Her er øverst i venstre hjørne er et oppslag i Aftenposten på nett. Her er kanskje en litt mer tabloid type mediekanal. Du har deler av en Twitter-strøm. Der, hvis du da følger en del mennesker, så går jo dette fryktelig fort. Det er en ekstrem konkurranse om å nå frem med budskap. Her kan det være annonser på finn.no. Kanskje er du på jakt etter en ny smarttelefon. Her er Google søkemotoren. Det aller meste av de budskapene du da møter i løpet av en dag, går deg hus forbi. Så det er jo interessant å finne ut litt om hva er det som gjør at du da klikker deg inn på noe og dropper resten. For alle som jobber med kommunikasjon eller form for markedsføringssalg, så er det jo fantastisk å tenke seg at vi har fått alle disse nye kanalene for å kommunisere i og gjennom og med i form av digitale og sosiale medier. Utfordringen er likevel det at vi har kanskje som publikum ikke klart å følge helt med i denne utviklingen. En Nobelprisvinner, Herbert Simon, holdt en tale på slutten av 60-tallet i 1969. I starten på data-IKT-revolusjonen. Allerede den gangen, også den gangen, så var det en overflod av informasjon. Det han gjennom denne talen, som senere er trykket som en artikkel, gjør et stort poeng ut av, er at overalt hvor det finnes overflod av noe, så skapes det en knapphet av noe annet. Og i tilfelle informasjonsoverflod, så er folks oppmerksomhet det som er knapphetsfaktoren. Vår evne til oppmerksomhet er begrenset. Det er relativt lite vi klarer å få med oss av det vi utsettes for. Tenk, i fall du fortsatt leser en papiravis, eller man kan jo da ha den via iPad eller på nett,
det er relativt få av de artiklene som da presenteres der, som du faktisk klikker deg inn for å lese. Og tenk om du skal holde et foredrag eller en forelesning. Tenk om du skal skrive en kronikk eller et debattinnlegg. Tenk deg at du ønsker å ta ordet i et møte fordi du har en veldig god idé du ønsker å få andre til å være med på. Tenk deg at du skal få folk til å gjøre noe de ikke hadde tenkt at de skulle gjøre i det hele tatt. Tenk deg at du skal sende en e-post hvor du vil da få dine medarbeidere eller dine kolleger til å gjøre noe. Tenk deg at du har en knallgod idé. Du trenger bare litt penger, litt finansiering, og så møter du på Johan H. Andresen i heisen. Tenk deg at du skal gjennomføre en ganske tøff omstilling i virksomheten du er i, og du ønsker å få til et samarbeid, et samspill med fagforeningene. Hva er det du sier da i disse situasjonene? Det er ikke så innmari mye tid du får på deg. I tilfelle det å stå her og snakke til dere, så er det jo ikke så mye tid du i utgangspunktet har, selv om dere da har valgt å komme hit helt frivillig. Men dere stiller jo med alternativer i den grad du ikke klarer å engasjere, vekke interesse, vekke oppmerksomheten. Så blir man fort utkonkurrert i slike situasjoner av enten det er smarttelefoner, eller nettbrett, eller PC-er, hvis du da ikke gjør et eller annet som fenger. Du har faktisk ikke så mye tid på deg. 140 tegn er kanskje det du har på deg til å klare å overbevise deg om kanskje er det verdt å bruke litt tid, energi på å bli med videre på denne reisen. Så den store utfordringen er jo rett og slett kampen om å vinne oppmerksomheten til travle folk. Og det er jo slik, og dette er jo ikke noe nytt, at, og heldigvis kanskje, godt innhold er det som funker også i våre nye digitale og sosiale medier. Det er veldig få som klarer å leve lenge i Twitter på bare være morsom. Du må gi en eller annen form for merverdi for den som følger deg utover det. Så det er et eller annet med at det er en forutsetning. Skal du virkelig lykkes til å nå frem, så må du ha noe interessant og meningsfullt å si. Dessverre så er ikke det nok. Det hjelper ikke om du har et godt innhold hvis du da bruker for lang tid til å fortelle det. Ikke så rent få er trent opp til å skrive på en måte hvor du da kommer med det mest interessante helt til slutt, som et ordentlig gullkorn. Det er i hvert fall ikke uvanlig i en del av de vitenskapelige artiklene og doktorgradsavhandlingene innom, og heller ikke de utkastene ser til såkalte populære kronikkinnlegg eller artikler. Det er ofte slik at du av en eller annen grunn så har vi lært opp til å da skrive på en måte hvor gullkornet kommer helt til slutt. Du har ført et resonemang for å komme dit hen. Ofte, jeg har snakket her forleden, så hadde vi besøk av fungerende debattredaktører i Aftenposten, som mottar ganske mange, kanskje det mest prestisjefulle plassen, å få på trykk kronikker og debattinnlegg. En del av de innleggene kommer ikke med overskrifter i det hele tatt. Mange av dem kommer med veldig lange forslag til overskrifter, som forteller om hva det handler om, men gir ikke noen retning eller forteller noe om. En svært stor andel av de forsøkene på å komme på trykk har ingen ingress i starten, det som virkelig er med på å skape interessen for å virkelig vurdere denne artiklen og kunne få satt den på trykk. Så da er vi da over i det som er temaet i dag. Lederens verktøykasse, så har vi da plassert begrepet kunsten og si det på 140 tegn. Så kan man jo stille spørsmål om ledere egentlig trenger å kunne så mye om kommunikasjon. Man kunne i hvert fall stille det litt retorisk når vi ser på
den veksten som har vært av kommunikasjonsrådgivere, kommunikasjonssjefere. Hvorfor skal du holde deg med alle de kommunikatørene som etter hvert har kommet der? Det er et eksplosjonsartet vekst i departementene, i virksomheter, også mindre virksomheter, skal ha sine kommunikasjonsrådgivere og kommunikasjonssjefer, og til og med ha de i ledergruppen. Og da skulle man jo tro at kanskje kan den biten av ledelse må jo da handle om å få andre til å gjøre noe, og så kan kommunikatørene da jobbe med kommunikasjonen. Ja, sånn litt retorisk. Her er en av våre ledelsesforskere. Det er ikke noe vits å snakke med kommunikasjonsforskere, for kommunikasjonsforskere er selvfølgelig opptatt av at kommunikasjon som fag har en kjempehøy status og er viktig og alt mulig. Derfor er det litt ålreit å ha en ledelsesforsker som da gjør det klart at uten kommunikasjon så kan ikke ledelse finne sted. Ganske bastant. Ledelse og kommunikasjon er så tett sammen at ledelse kan sies å være en egen form for kommunikasjon. Og ledelse rett og slett som en kommunikasjonsform. Det er jo en interessant refleksjon. Den er da hentet fra et kapittel i en fagbok som kom ut på slutten av fjoråret. Kommunikasjon og ledelse for ledere og organisasjoner. Og da er det litt som et hovedpoeng i dag, i tillegg til at 140 tegn er det du sier for å få være kort, for å få folk til å høre på deg lenger eller lese langt. All kommunikasjon starter med de 140 første tegn. Det er titlen og ingressen i kronikker og debattinnlegg. Starten på foredrag. Det er starten når du presenterer en forslag og idé. Starten på en e-postmelding. Så da er jo spørsmålet, hvordan bruker du 140 tegn? Og da er jo blant de mekanismene du har, er jo det som heter på nynorsk framing, eller det å ramme inn et budskap, er et begrep etablert av to Nobelprisvinnere på slutten av 70-tallet, Tversky, Daniel Kahneman. Det handler, enkelt sagt, handler det om at du kan presentere det samme budskapet på forskjellige måter og få forskjellige effekter. Et glass kan være halvfullt, det kan være halvtomt, det har den samme mengden. Hvis innholdet er noe du har lyst på, så vil de fleste foretrekke et halvfullt glass fremfor et halvtomt glass, selv om innholdet, mengden, er eksakt det samme. Når det gjelder framing i kommunikasjon, så vil det ofte handle om å løfte frem, fremheve de sider ved en sak som kan tenkes å være interessant for den du ønsker å kommunisere med. En typisk forskningsartikkel eller en ledelsesbeslutning inneholder jo utrolig mange elementer man kunne tenke seg å trekke frem. Du får jo ikke fått frem alle de historiene du ønsker å fortelle uansett gjennom da starten på en e-post eller en notat eller en artikkel eller hva det måtte være. Du må starte med 140 tegn. Og da er det jo kanskje, hvis du ønsker å nå frem, ikke noe vits å ta frem de tingene som kanskje oppleves som minst interessante. Men du kan starte med det du kan tenke seg og tro vil vekke en interesse hos den du ønsker å kommunisere med. Her er vi tilbake til noen eksperimenter som jeg har gjort sammen med en professor, Linda Lai, her på BI, som vi var innom en smakebit her i sted. Ideen startet med at jeg satt her med en rapport som var utarbeidet av blant annet Jørgen Randers, som er professor i klimastrategi her ved BI. Han ledet det såkalte lavutslippsutvalget, og senere så utarbeidet han en rapport hvor han da presenterte forslag til hvordan Norge kunne bli et lavutslippssamfunn. Og dette var en undersøkelse, en rapport og en artikkel om den, som jeg opplevde som såpass viktig at den burde alle lese, eller i hvert fall mange lese. Og jeg tok da, etter å ha lagt den ut på nettsider, så lavde den ut på Twitter og regnet med at det skulle da føre til at den fikk enda flere lesere. Det gjorde den for så vidt. Den fikk 4 nye lesere. De brukte til gjerne lang tid på å lese den artikkelen. Men jeg hadde nok litt større ambisjoner, forhåpninger, på vegne av denne artikkelen.
Så da tok jeg vel det som kan kalles en time-out. Jeg tok meg en tur, jeg fikk litt frisk luft. Jeg tok og så på denne artikkelen en gang til. Jeg tok og så på hva kan du gjøre med overskriften, hva kan du gjøre med de 140 første tegnene. Jeg tok og presenterte den på Twitter en gang til, og fikk den responsen jeg mente den fortjente. Så dette var en starten, en idé på en periode hvor vi over en periode på 4,5-5 måneder tok for oss forskningsartikler, artikler fra ulike fagområder og presenterte dem med, systematisk med ulike overskrifter og titler. Her er et par eksempler på dem. Og her er oppgaven deres, er jo da hvilken av disse artiklene kunne dere tenke dere å lese. Her er det to par. Det er en overskrift som heter «Sosiale medier får stryk». Ny studie av brukertilfreds i Norge. Hvor fornøyd er du med Twitter? Sjekk hva andre har svart. Og da vil de som har mest lyst til å lese A, «Sosiale medier får stryk», kan dere opp hånda nå. Det var noen. Hvem har mest lyst til å lese «Hvor fornøyd er du med Twitter?» Det var litt noen flere der. Her er en annen. Dette er en doktorgrad skrevet på 140 tegn. Fem drivkrefter for kreativ design. Dette er jo titlen som er brukt, som er ment å være en god interessevekkende titel. Alternativ, hvordan lykkes med kreativ design? Fem drivkrefter for fremme kreativ design. Hvem ville da helst lest alternativ A? Hvem ville lest alternativ B? Et klart flertall får da alternativ B også i dette tilfellet. Det er slik at folk som får makt går inn i lederposisjoner. Svært mange av de forandrer seg. Faktisk så mange som stemmer om 70-80% viser studier. Og ikke nødvendigvis bare på sympatisk hyggelige måter. Du blir mye mer opptatt av deg selv og dine egne behov. Du blir mindre opptatt av andre og deres ønsker og behov. Så her er dette en artikkel som presenterte resultater av forskning rundt dette temaet her, og den ble presentert da i form av to ulike varianter. Alternativ A, ruset på makt. Eller er sjefen din blitt beruset av makt? Hvem har mest lyst til å lese A? Kan jeg ikke opp hånden? Hvem har mest lyst til å lese alternativ B? Nå var det klart flertall. Nå skal det sies at mange tok og klikket inn for å lese artiklen presentert i variant A. Men det var veldig, veldig mange flere som da valgte som flesteparten av dere alternativ B. Er sjefen din blitt beruset av makt? Er det noen som kan tenke seg hvorfor det er slik? Det er lov til å... Der bak. Jeg har et lite spørsmål i forhold til, ble disse forsøkene gjort på de selvmålige tweetsene på de samme tidspunktene? Dette ble gjort. Han stiller spørsmål om hvordan vi presenterte. Det blir systematisk. Jeg hadde gjort en grundig testperiode for å sjekke ut når folk var til stede. Eksperimentene ble gjort på min egen Twitter-profil av Farbrot, men uten at dette ble fortalt, og ingen visste jo den gangen at jeg da gjennomførte eksperimenter. Det er en av styrkene ved det. Tok og kontrollerte for tidspunkter. De var systematisk, eller de var samme, konsistente over tid. Det var også slik at i en testsituasjon så kan man tenke seg at rekkefølgen på Twitter-meldingene hadde betydning. Og da gjennomførte vi en da omvendt rekkefølge for å teste ut det, og fikk de samme effektene. Ja. Ja. Så dette var jo ting, tidsvindu eller bruken var noe vi sjekket ut i forkant og gjorde så godt vi kunne for å kontrollere for at det skulle ha noen hensikter eller betydning. Nå tok vi også i arbeidet med, vi tok jo da og presenterte dette først i form av en vitenskapelig artikkel, og da fikk vi beskjed fra da de som vurderte vårt faglige bidrag om at dette var det
faktisk ingen andre som hadde gjort før. Så dette ville de ha, men de ville ha data for, som viste at dette hadde en nytteverdi utover det å presentere forskningsartikler på Twitter. Nå er det klart at effekter av overskrifter er gjort studier på, men de studiene som er knyttet til den forrige verden med papir. Med markedsføring så finnes det en god del studier av effekter av å bruke spørsmål i overskrifter. Det finnes det mye av, men det var faktisk ikke gjort da kontrollerte studier knyttet til å drive kommunikasjon i sosiale medier. Det vi gjorde da vi fikk... Ja? Jeg hadde jo spørsmål om hva det kanskje var årsaken. Ja? Jeg vil jo si at det dekker flere nyhetskriterier. Ja, du har gode poenger der. Det vi også da har da sett gjennom da tidligere studier er at du har en triggermekanismer i form av det å utforme det som et spørsmål. Men det er klart at spørsmålet må utformes slik at det oppleves som interessant for den som leser. Det er ikke et spørsmål i seg selv, er ikke nok til å få det til å fungere. Og så har du, som du da peker på, den andre elementet her, i tillegg til at det er spørsmål, så har du dette ordet din som en del av spørsmålet. Personlig relevans gjør at du opplever dette som et spørsmål som henvender seg til deg personlig. Interessante bieffekten, som ikke var det vi var ute etter å studere i utgangspunktet, var at ved å formulere det i form av et spørsmål som inneholdt du, deg eller din, så fikk det langt flere til å engasjere seg. Så selv om dette er da presentert gjennom en, egentlig etter hvert en massekommunikasjonskanal, så opplevdes det som et personlig henvendelse, hvor folk da svarte på det. Det var ganske mange interessante ting som jeg hadde tenkt på det litt i forkant, så hadde det vært verdt å ta vare på de svarmeldingene på det spørsmålet der. Jeg ser at du bruker hashtaggene litt forskjellig. Forskning og jobb, det er jo liksom, det trigger jo litt forskjellig interesse, i hvert fall for min del. Ja, dette er jo noen eksempler som gjør at jeg tror for å nå noen flere, men vi tok og kontrollerte for da, skal si, de avvikende, at de forskjellene som lå der i andre eksempler som vi la ut. Men den ble lagt ut her sånn, i en fase hvor du var opptatt av å nå noen flere enn de som følger da, denne bestemte Twitter-profilen. Skal si, der var det deg først. Jeg litt atypisk, for jeg ville helst lest den ruset på meg. For jeg ville se hva innebærer det å være ruset på makt, hva er definisjonen på det, før jeg kunne se om det var relevant for mine relasjoner, min sjef, mine venner, mine partnere og sånn. Så jeg ville tatt den absolutt først. Ja. Du er ikke atypisk, for det var mange som valgte å klikke på den, og den er jo lavet som en titel som skal være interessevekkende, men til forskjell fra den andre så er den skrevet som en journalistisk titel, da du uten å bruke det virkemidlet. Men man skal vel også vokte seg litt for å gå i Dagbladfella, for det er den der du, din, deg-greie som jo da nesten vi gikk seppuku på med å ha det bare på forsida hele tiden, at du må kanskje være en del av en portefølje og være litt forsiktig med å bruke det for mye. Det er hvertfall slik at det er viktig at du leverer det du lover. Det er det ikke alltid oppslagene i Dagbladet VG gjør. Slik blir du slankere til bikinisesongen type overskrifter, er av og til ikke alltid slik at du nødvendigvis når det målet etter hvert. Men det er klart at det tenker jeg er viktig. Og det er også slik at når jeg da møter forskere og presenterer dette, så er de veldig opptatt av at de ikke skal være veldig tabloide. Så spørsmålet er svært relevant. Men så tenker jeg litt at det er jo sånn, du ønsker jo å få folk til å lese mer om det du har studert, forsket på.
Du ønsker å få flere. Hvorfor skal du da påføre deg selv et handicap? Sammenlignet med alle de andre som konkurrerer om folks oppmerksomhet. Du er ute i et landskap hvor du konkurrerer mot av en eller annen grunn, så er det en del folk som er interessert i Tone Damli og Åberge. Det er relativt mange budskap du konkurrerer mot, og da gjelder det å ta i bruk. Og det vi tok også testet, som vi ikke har rapportert i studien, er gjennomsnittlig lesetid på disse artiklene. Det var ikke, fra min side, et mål i seg selv å få flest mulig klikk. Jeg ønsket å få flest mulig til å lese langt om god, nyttig, relevant forskning. Men her er jo da, om jeg var ikke ute etter å vurdere publikum, det jeg var ute etter å... Det er helt riktig, så det tok vi og så på. Kan du da oppsummere da resultatene av... Vi hadde to varianter av spørsmål i denne studien. Ene var et spørsmål som da var et vanlig spørsmål. Den andre varianten var et spørsmål vi hadde du, deg eller din som en del av spørsmålet. Og i begge tilfeller så fikk vi da mer enn 2,5 ganger så mange klikk. Det var ikke noe forskjell i gjennomsnittlig lesetid på den seriøse beskrivende overskriften og den spørsmålet som vi da tok i bruk, et spørsmål, eller overskriften med et spørsmål med personlig relevans. Og det er klart at egentlig så burde vi jo holdt dette som en godt bevart hemmelighet, at disse spørsmålene hadde denne type effekter. For hvis det er slik at veldig mange tar i bruk spørsmål i sine overskrifter, så kan det jo krenkes at en del av effekten forsvinner. Men en av de tingene vi da nok kommer til, at selv om du kan like mislike at Dagbladet, VG eller andre aviser bruker du eller deg som en del av overskriften, så er det antageligvis mekanismer som fortsatt kommer til å virke. Ja, jeg har jobbet i Dagbladet.no, og jeg kan bekrefte at den har vært fryktelig lenge. Men nei, jeg har bare spørsmål i forhold til hvor lang lesetid du faktisk, altså at de faktisk har lest like lenge. Ja. Fordi at det er jo nærliggende å tenke seg at de som på en måte trekkes inn av litt sånn rød triggerord, har en mindre tålmodighet eller interesse for en tung vitenskapelig artikkel. Ja. Men var denne artikkelen også da tilpasset du-profilen, eller hvordan var den formulert? Artiklene var jo da de samme, og de var skrevet populærvitenskapelig, de var skrevet i det formatet at hva er de viktigste resultatene, så de var, fulgte jo da oppskriften på å starte ut med kunsten å si det på 140 tegn, var i hvert fall ambisjonen om at du allerede i en overskrift og ingress. Men det tenker jeg må være idealet på alt du gjør når du presenterer en rapport, en undersøkelse som du ønsker å dele eller overføre kunnskap. Og så var det presentert med da virkemidler som gjør at du bruker mellomtitler, du har en illustrasjon, du har en referanse som gjør at du kan gå til originalvaren. En av de tingene som var interessant, jeg tok den ikke med her, men den studien som vi hadde var for deg til å klikke, presenterte vi også i en engelsk formidlingsartikkel, og den ble plukket opp av et ikke ukjent økonomimagasin som heter The Forbes, som presenterte, hadde et oppslag om denne studien. Og det gjorde effekten av det, pluss sikkert andre steder, var at antallet som da gikk til originalvaren gikk fra, ja det var omtrent da 36 stykker som hadde lastet ned det originale vitenskapelige paperet, etter at den var omtalt i Forbes og andre steder, så var antall nedlastninger over 2700, som er et formidabelt antall i en forskerverden, som ønsker å faktisk ha flest mulig lesere av originalvaren, med et håp om at kanskje noen flere også siterer bidraget. Ja, vi som følger deg, vi ønsker i hvert fall, jeg ønsker i hvert fall å sette meg seg relativt skolert og akademisk interessert, og vi velger muligens også... Vi er klippbordet, vi også. Vi følger, vi går på den tabloide. Men det hadde vært veldig gøy å se den samme forskningsdesignen i et mer tabloid tidsskrift. Gjerne nettavisen for å virkelig dra ut.
For å se hva hadde vært for noen forskjell der, og sett opp mot lesetid. Da hadde du der mistet alle som på tabloide varianten. Nei, jeg lekte litt med tanken om å gjøre eksperimentene på en nettavis, hvor jeg har da kontakter fra mitt forrige liv som journalist. Men så i samtalen med da min medforfatter Linda Lai, som egentlig den gangen kanskje ikke hadde visst noe særlig om hva Twitter verken var eller hvordan det fungerer. Det har hun lært mye om, og nå er hun usedvanlig flink i det mediet. Lært mye på en rask måte. Men hun satte meg på den ideen, eller det samspillet, at dette kunne vi teste ut i den kanalen. Nå var jeg så vidt innom i sted at vi ble utfordret til å vise at dette hadde et anmeldelsesområde, så vi testet ikke ut i en nettavis, men vi tok neste versjon av eksperimentene, gjennomførte vi på finn.no på en markedsplass der. Vi testet ut, fant ut fire ulike typer produkter. Vi hadde en smarttelefon, vi hadde en vaskemaskin, vi hadde en designsofa, vi hadde en moderne TV som vi da la ut annonser for med ulike typer overskrifter, og der tok vi og la inn også flere spørsmålstyper. Testet ut retoriske spørsmål, ledende spørsmål. Vi kunne for eksempel legge ut denne her som en svart iPhone til salgs, og på finn.no så er det jo et bilde der pris som er det som du får for å klikke deg inn for å lese mer om da produktet som selges. Eller den kunne også presenteres som «Er dette din nye iPhone?» spørsmålstegn. Og også i dette markedsplassen skulle du jo tro at det kanskje ikke spilte noen særlig rolle her, men for tre av disse fire produktene så var effektene akkurat de samme. Det var designsofaen, smarttelefonen og TV-en fikk vesentlig flere til å klikke seg inn for å lese annonsen, og det er jo bra å få annonsen sitt presentert for flest mulig. Vaskemaskinen så hadde det ikke det samme utslagene, så det måtte vi tenke litt over. Er dette din nye vaskemaskin? Og så tenker jeg, hadde jeg selv sett den annonsen, tenker jeg at who cares? De ser jo ganske like ut likevel. Så der tror jeg nok det ligger en at valget av produkter kan nok tenkes at varierer jo det, og interessant for eventuelt andre som skal se på noe i forlengelsen her, så kan man si at det kan godt tenkes at dette ikke virker på alle områder. Men det er jo morsomt at du har da startet ut på noe som er verdt å utforske mer. Og nå var jeg tilbake til at spørsmål er ikke det eneste som du kan bruke disse 140 tegnene til for å finne en strategi. Jeg skal ikke bruke lang tid på disse, men her er en ting som er svært virksom, og som også ble kommentert her i sted, er det å lave punktlister. 7 grunner til at jeg liker Twitter, hadde jeg i starten her, kanskje vi kommer dit. Etter hvert 5 trinn til bedre ledelse. Hvis dere leser typisk kronikker, debattinnlegg, så vil dere se det ikke så rent sjelden at dette er et virkemiddel som brukes. Som forfatter, skribent, så hjelper det deg jo til å strukturere og organisere stoffet, men den hjelpen er nok antageligvis noe for deg som leser også. Selv om jeg kanskje synes det er i overkant mye 5 råd for å lykkes som deles via sosiale medier, sånn at jeg er litt usikker på om den effekten er like sterk der som den for eksempel fortsatt er i meningsstoffet i avisene. Spådomme prediksjoner, det liker vi å lese om folk som kan si noe om fremtiden. Varsler om fare, det er vi opptatt av. Løsninger er kanskje enda bedre. Hemmeligheter, raske løsninger. Konspirasjoner, det liker å lese om provokasjoner, uventede vrier, eller da tilbud som er ikke til å motstå. Og da den vi har vært innom, hva får deg til å klikke på nett? Og da er vi over til da denne titlen som da skal få en liten overgang videre. 7 grunner til at jeg liker Twitter. Skal ikke bruke så mye tid, men her ligger det også litt av motivasjonen for at i hvert fall jeg personlig synes det er verdt å bruke litt tid på Twitter. Det er en møteplass for deling og dialog, det har jeg da vist eksempler på. Både delingen får flere til å lese det jeg synes er viktig og verdt å formidle.
I tillegg dialog, du har en ambisjon om å gå fra det som tradisjonelt har vært en enveis formidling, hvor forskeren en gang iblant går ut av sitt elfenbenstårn, møter det uopplyste folket, drøsser ut sin kunnskap over, og folket sier, aha, er det sånn det henger sammen? Og dermed umiddelbart vil forstå at det er verdt å fortsette å bruke store summer på å investere i forskning og utvikling. Det er nok ikke så enkelt som det, så ambisjonen er å se om vi klarer å gå fra en enveis formidlingsbane til det å få til en toveis kommunikasjon. I så måte så har jeg opplevd at Twitter er ett av flere steder hvor du da kan få det til. En av de tingene som er interessant med sosiale medier er du kan dele en artikkel, for eksempel på e-post. Da kan du sende den til en, eller du kan sende den til flere mottagere. Men så må hver av disse mottagerne selv bestemme om han eller hun sender det videre til sine kontakter, hvis det er interessant. Det som er spesielt med en del av de sosiale mediene, at du oppnår det å få nettverkseffekter ut av det. Hvis for eksempel Knut Olav Åmås, nå statssekretær, men tidligere da debattredaktør i Aftenposten, finner ut at du har lagt ut en melding, som han syns flere burde få vite om. Og han sender den videre, som er en funksjonalitet i Twitter, det å sende ting videre. Da vil du da nå hele Knut Olav Åmås nettverk på 30 000 pluss. Og hvis flere andre gjør det, så gjør du at du får, antageligvis er Twitter en av de raskeste kanalene for å spre budskap ut på, spre nyheter. Twitter har jo utkonkurrert i en del tilfeller de tradisjonelle nyhetsmediene på nyheter om hendelsesbegivenheter. Det er et sted, og her er det jo sånn at du velger jo selv hvem du ønsker å følge på Twitter. Du kan lage dine egne redaktører for de budskapene som du får presentert gjennom veggen din. Hvis det er noen som stadig kommer med ting som du synes er totalt uinteressant, så slutter du å følge vedkommende. Da slipper du å se mer fra han eller henne. Så dette er rett og slett en måte. Ja. Jo, jeg ser at du får nye impulser, men det er også en måte å snevre inn. At du følger bare de nyhetene du egentlig er interessert i. Jo, men du kan jo godt velge, hvis du virkelig ønsker å få andre synspunkter, så velger du deg den gruppen. For det du er ute etter nå er jo noe som hvis du søker etter informasjon som er da basert på dine tidligere søk via Google, så får du jo det du allerede har vist at du er interessert i. Twitter har du, men det er jo avhengig av deg selv. Der har du faktisk muligheter til å velge å følge opposisjonelle, sånn, eller folk som står for andre meninger og synspunkter enn deg selv. Og kanskje er det vel så verdt når du får de som på et konstruktivt grunnlag tar og utfordrer deg, er noe som gir læring også for deg selv. Du kan være uenig i den du da har dialog med, men kanskje kan du lære noe som du tar med deg i ditt videre arbeid. Jeg synes det er utrolig lærerikt når du av og til blir utfordret ordentlig. Hvis du da holder deg til en type saklig tone, ellers er jeg ganske flink til å bruke 140 tegn til å si at takk for interessen og ønsker deg fortsatt god dag eller uke. For å si at hvis det ikke ligger noe konstruktivt i det, for det er jo de som bruker mediet til ikke nødvendigvis konstruktive budskap, men til å fremføre sine egne meninger uten å komme i dialog. Og så er det litt sånn besnærende, det er, selv om det er slik at de som har makt, innflytelse, posisjon i den virkelige verden, fortsatt er de som får mest makt og innflytelse, antageligvis i sosiale og digitale medier, så er det en ganske så lav terskel for å ta kontakt med maktpersoner her. Sender du en melding til Johan H. Andresen, som er da Ferd Alner, så vil du ofte få svar fra han. I hvert fall hvis du da skriver til han om noe av det han er opptatt av, sosialt entreprenørskap, en del av de tingene han følger. Du kan også, det er ikke noe problem å skrive til statsministeren, Erna Solberg, hun er på Twitter. Ikke sikkert du får svar, men det kan tenkes at du gjør det. Det er liksom
absolutt mulig. Så dette er det ganske fascinerende. En av de tingene til at jeg liker det. Og så er det jo sånn tilbake til det som har vært en slags gjenganger i det jeg har snakket om i dag. Det er en læringsarena. Denne funksjonaliteten knyttet til å få statistikk som ser på, særlig der du ønsker å dele kunnskap, har en ambisjon om å få folk til å lese langt gjennom å skrive kort, så kan du se og undersøke effektene av det. Du kan rett og slett lære mye av det, og den lærdommen kan du ta over i den virkelige verden. Det er jo ting du kan ta med deg som du ser fungerer, og som du ser det fungerer i en slik digital setting. Et laboratorium for eksperimenter, det er for så vidt én ting, den vitenskapelig gjennomførte eksperimentet, men en av de tingene som er vel så viktig er at du kan teste ut tanker og ideer. Hvis du skal gjøre en presentasjon, så vil du kunne få innspill, tanker som du kan gripe fatt i. Nesten uansett hva du holder på med. Og så er det, her har jeg da hilst på flere som jeg ikke har møtt før i den virkelige verden, et springbrett til å møte deg ansikt til ansikt. Det er ikke så dumt, det er en eller annen type, og det har jeg funnet ut av ganske besnærende også med det å vise ansikt på Facebook, at når du da møter en kar du ikke har møtt på lenge, eller en du da har studert sammen, så har du ofte noe å snakke om på et eller annet vis i starten. Det blir ikke fullt så kleint som det kan være ved å møte en du så vidt kanskje husker og kjenner igjen. Her har du muligheten til å starte ut. Du vet at du kanskje har noen felles interesser med de du da er i kontakt med på Twitter eller på Facebook. At folk som er venn med meg på Facebook vil vite at jeg da av en eller annen forunderlig grunn har begynt å sykle. Ikke så rent lite, jeg er glad i mat. Klart at dette er ikke de viktigste tingene, men det utfyller et eller annet bilde av hvem du er som person. Og så er opptatt av at vi skal gå inn for å lande helt presist innenfor den lærerens verktøykasse. Så her er det slik at dere vil få tilsendt denne presentasjonen i etterkant. Bare kun litt lett redigert. Sjekke billedrettigheter og det som er i den retningen. Her er 10 tips, et lite bonusspor, som jeg ikke har tenkt til å gå gjennom i detalj. Kanskje bare noe er en oppsummering av treffsikker kommunikasjon. Starte med godt innhold. Vit hvem du snakker til. Skal du lykkes med å nå frem et budskap, så er det faktisk en fordel. Det er ikke så selvsagt som det høres ut som at folk gjør det. Fremhev sider ved budskapet som publikum er opptatt av. Forsøk å utfordre gjeldende kunnskap, oppfatning og myter. Det er ingen som har lyst til å lese om ting som de allerede vet, eller har hørt om, eller tror de vet. Konflikter, uenighet er sunt. Det enkle er ofte det beste. Jeg er ikke sponset av en dagligvarekjede med bosted i min fødeby i Trondheim. Vær personlig, bruk gjerne du når du snakker til folk. Konsentrer deg etter noen få hovedbudskap. Du får jo ikke plass til mer innenfor 140 tegn, så det holder med det ene, så skal få folk til å gjøre mer. Det er lov til å leke med ord. Og test budskapet for noen som representerer målgruppen. Her er en annen Nobelprisvinner som jeg tar med meg i dag. Daniel Kahneman. Denne boka «Det å tenke fort og langsomt» er utgitt på norsk for ikke så lenge siden. En av de tingene han skriver i den boka, originalutgaven, er at hvis du virkelig ønsker å bli oppfattet som intelligent og troverdig, så skal du ikke bruke et komplekst språk der du kan bruke et enklere språk. Dette ble sagt innenfor 120 tegn, inkludert mellomrom, er vel verdt å ta med seg. Tillegg til Kahnemans gode råd, så tenker jeg at hvis du virkelig skal lykkes med kommunikasjon, det å nå frem med et budskap, så må du tørre å by på deg selv, slippe engasjementet og lidenskapen din løs. Så da tenker jeg å si takk for oppmerksomheten.